Da vi kom til kapittel 3, og i dette kapitlet, da skal vi jobbe med samtaler. Og i denne videoen så skal jeg vise hvordan vi kan lage en ny samtale. Og for å gjøre det, så må du gå til et team, og deretter klikke på en kanal. Og for å starte en ny samtale, så går vi ned hertil, og klikker her, og så kan vi begynne å skrive. Og da skriver jeg, i denne kanalen kan vi dele informasjon om kursene vi lager. Og for å poste dette, så klikker jeg på dette ikonet. Og da har jeg postet en ny samtale, og da har vi mitt profilbilde på venstre siden, et symbol som viser om jeg er tilgjengelig eller opptatt, navnet mitt, når det blir postet, og selvfølgelig informasjon som vi finner her. I tillegg så har vi noen knapper her borte som vi skal se på i slutten av denne videoen. Så det var hvordan du kunne lage en helt enkel samtale. Men det finnes mulighet til å lage en annen type samtale, og for å gjøre det så må du først klikke her, og deretter klikke på dette ikonet som heter Format. Og da kan du både legge til et emne og legge til en tekst her nede. I tillegg til at du har disse knappene her som lar deg formatere teksten du legger til. Så da skal jeg begynne å legge til et emne, og det skal da være kurs i Microsoft Teams. Deretter så skal jeg legge til litt tekst. Så her er da litt informasjon om Microsoft Teams. Så skal jeg legge til litt detaljer om kurset. Og de detaljene skal være som følger. Målgruppe. Lengde. Og så skal jeg formatere dette. Jeg har først lyst til å markere disse to, og gjøre dette om til en punktliste, sånn. Så skal jeg lage et mellomrom her. Så skal jeg markere den teksten og gjøre den fet. Så hva er målgruppen til dette kurset? Jo, det er bedrifter og organisasjoner. Og lengden på kurset, jeg er litt usikker på hva lengden på dette kurset kommer til å bli, men jeg lurer på om det blir noenlunde rundt 2 timer. Så her er da posten min. Og som du ser, for å formatere noe så er det akkurat det samme som i Word eller i Outlook. Man markerer tekst, så klikker man her oppe for å gjøre endringer, for eksempel gjør fet, kursiv, understrek, legge til en tekstutheving, sånn som dette, endre farge, endre størrelse på tekst, punktliste, nummerliste og muligheten til å legge til en link. Så hvis jeg ville at dette skulle være en link, skal vi se, sånn. Da markerer jeg teksten, klikker på link-symbolet, og så kan jeg definere en URL-adresse her. I tillegg så kan du markere tekst og gjøre det om til et sitat, sånn som det. Og hvis du er en programmerer, altså en utvikler, så kan du legge til en kodesnutt hvis du har lyst til det. I tillegg så kan du da endre størrelsen på denne måten her. Du kan velge mellom avsnitt, overskrift 3, 2 og 1. Og overskrift 1 ser ut sånn som dette. Og da kunne jeg gjort sånn som dette. I tillegg, hvis du lager en ny samtale som du mener er veldig viktig at alle skal få med, så kan du klikke på dette ikonet her, merk som viktig. Og da blir dette merket som viktig, det får da en rød linje på venstre siden, pluss denne teksten viktig. Og hvis du angrer det du har gjort, så kan du klikke her for å slette det. Men jeg har lyst til å markere denne teksten og gjøre den om til et avsnitt igjen. Sånn. Og da er vi ferdig, og det betyr at jeg nå skal poste dette. Så da klikker jeg her, og da får vi denne posten fram. Og da skal vi helt til slutt ta en kikk på det vi finner over alle poster. Først la oss kikke på disse tre punktene, flere alternativer. Her får du muligheten til å redigere en samtale hvis det er du som har laget samtalen. Du kan slette en samtale. Du kan markere en samtale som ulest. Da vil du få en notification om at den er ulest. Og du kan kopiere en kobling til en samtale. Og hvis du gjør det, kopier til utklippstavle, så kan du lime den inn her. Og så skal jeg bare skrive test. Og da ser du at vi får en link til den samtalen over, med litt informasjon om samtalen. Klikker der, så blir jeg da ført til dette stedet. Og selvfølgelig, hvis jeg klikker her og velger slett, så sletter jeg innlegget, men det vil alltid være en beskjed her som sier at denne meldingen er slettet. Og jeg kan når som helst angre hvis jeg har lyst til det.
I tillegg så har vi muligheten til å lagre denne meldingen slik at det er lettere å finne den igjen ved et senere tidspunkt. Klikker der så blir den lagret, og for å finne alle samtaler som er lagret, så må du opp til ditt profilbilde og klikke lagret. Og da ser du på venstre siden alle samtaler som er lagret. Og når du klikker på en samtale her, så blir du ført til stedet der den samtalen er plassert. Og helt til slutt, akkurat sånn som på Facebook, så har du en liker-knapp. Klikker du på den, så får dette innlegget da et liker-klikk. Og det er da slutten på denne videoen her, da kan vi fortsette i neste video.